veldig godt I gang med den første prisen, og så gir dem en stor applaus til. Så kan jeg si, Oskar har mye pris I kveld, men det Oskar mye flinke artister, og så så heldig den regionen at det mye lokale flinke artister her. Og en som Oskar følger veldig godt med, og fra Nordfro, og heter Ine Røsmo Haug. Vær så god.
orkesteret. Når man ute på tur, så det ofte førstemann møter, det representanter fra